home, just take those glasses off and put your eyes. If you got cataracts, she's got glaucoma, I want you just to put your hand over your eyes as I pray for these precious women. Sister, you got eye problems too. Take your glasses off, lay your hands on your eyes. Here it comes. To God is going to give these precious ones divine surgery. Rock, rock out, Jesus. Vi bare lurte på om du kunne fortelle litt om kampanjen til Human-Etisk Forbund. Ingen liker å bli lurt. Ja, Ingen liker å bli lurt-kampanjen er en kampanje mot moderne overtro og lurendreieri. Vi ser at det er en del av tidsånden at veldig mye får passere under radaren, så lenge de utgir seg for å være noe overnaturlig og mystisk. Og vi ønsker å oppfordre folk til å tenke seg om et par tre ganger før de gir pengene sine og tilliten sin til folk som forsøker å dytte på dem alt mulig tullball. Enten det er medisin eller kurer som ikke har noen ting for seg, merkelige konspirasjonsteorier, eller påstander om å kunne snakke med engler eller døde mennesker. But if you're a real wound, and that's an expression I use to signify people who believe in everything first, and then think about it afterwards. If you're a certified woo-woo, you'll say, oh, I hear that. That must be a unicorn. So there are three different classes of people. The rational people. Hva grunnen til at dere har invitert nettopp James Randi til å komme og holde et foredrag her I kveld? En av grunnene at James Randi et av verdens kuleste mennesker. Det ikke alle som har hatt som jobb å kappe hodet av Alice Cooper på scenen hver kveld. Men han har også I veldig mange år markert seg som en skarp kritiker av mennesker som påstår å ha overnaturlige evner. Og en av grunnene til at nettopp tryllekunstnere uvurderlige I kampen mot den typen tullball at tryllekunstnere ser hvilke triks disse menneskene bruker. De klarer å lure meg, de klarer å lure deg, men de klarer ikke å lure en person som lært opp til å bruke de samme triksene som det de bruker. Så, og så, som du så her I kveld, så kan han gjøre akkurat det samme som Uri Geller kan gjøre, med å bøye skjeer, med tankekraft og gudene vet hva. Men James Randi påstår ikke at han bruker overnaturlige krefter for å gjøre det. Det den store forskjellen. For this medicine, it didn't work. No, they'd much rather prefer to say, oh, it works just fine for me. Yeah, it works fine. I'm feeling great. Hva det du tror gjør at nettopp I Norge at det har vært en økning I interesse for alternative fenomener, alternativ medisin og lignende ting? Det ikke bare I Norge dette har skjedd, dette en internasjonal trend som dukker opp overalt, og jeg tror I likhet med James Randi at mye av skylda ligger på mediene som ser at her det mye penger å tjene. Når du ser ukeblader som har healerhjelpen og den her typen ting, så, så tror jeg veldig mye av skylda ligger der. De ser at her det penger å tjene, og de ikke så interessert I sannhetsgehalten. I disse tingene. Og en eller annen merkelig grunn, norske journalister ofte gode til å avsløre politikere og samfunnstopper og bedriftsledere som svindler og jukser, men det øyeblikket folk påstår at de overnaturlige evner, så forsvinner de journalistiske instinktene en smule. Det synes jeg veldig skuffende. Now, the Norwegian faith in the supernatural is also generally, generously, pardon me, fed by Princess Martha Louise, of course, as you know, and her husband. What would you say is the most problematic aspect about people believing in such phenomena as alternative medicine or the supernatural? It can make them ill. They can die from it because they don't pay attention to genuine medicine. Medical science can help most situations. Not everything, but if you go to alternative methods, you're usually barking up the wrong tree, as we say in English. Thanks. Why do you think this is a growing industry in countries such as Norway? Oh, because people think it's easier. They think it's easier. You don't have to take things like penicillin. Oh, that's old-fashioned. This is brand new. This just came along yesterday. So it sounds much more romantic, and usually it's cheaper, but it doesn't work. So it's wasted. And finally, do you have a message to the students of Oslo? Yes, the students' message should be, next time I'm here, I'll be looking for you.
And if you're not here, I won't start. Thank you very much. Thank you.